Malming, holde varmen. Nei, det er litt skarpt det. Og da er vi 7 mot 2. Og vi la tempo i det som skjer i tripperen. Det som stod på lappen der oppe, i forhold til momenter som vi skal jobbe videre med nå denne uka frem til vi har snakket litt nærmere sammen, det er tempo i det vi foretar oss. Tempo i med og uten ball. Det å være hurtig i forflytning og bevegelse. Og spille hurtig langs bakken, helst gjennom ledd når vi kan det. Og det er momenter som vi skal jobbe med videre fremover nå. Så det er bare å gå i gang allerede nå. Så gjør vi en liten vri i forhold til når vi nå har to keeper her. Hva er din målsetting for sesongen som vi nå står framfor? Ja, nå har MK sagt at de ønsker å bygge et fundament og en fremtid som gjør at vi kan komme oss tilbake igjen i andre divisjon. Så derfor strever vi ikke veldig med det nå, men det er selvfølgelig målsettingen. Det vi må gjøre i denne sesongen er å prøve å stabilisere oss, gjøre gode prestasjoner, og så får det gjennom gode prestasjoner vise hva vi står for denne sesongen her. Men målet er klart å tilbake igjen til andre divisjon, som følger gode sportslige prestasjoner.